till min kanal. Idag tänkte jag skulle visa lite om hamsterna. Detta är min första video. Så jag tänkte att jag bara skulle få lov att veta lite om hamsterna min. Vi har liksom tre hamster då. Det här är min hamster, Saga. Hon är lite över ett år. Hon är en kabels dvärghamster. Så ja, hon är väldigt liten. Så det här, disse videoene kommer att vara liksom tatt till att det är dvärghamster, ikke sant? Så jag tänkte att jag skulle snacka om vad en hamster trenger, vad du trenger när du först ska skaffa dig ett hamster. Vad är det du driver med, Saga? Ja. Okej. Okay. Jag tänkte att jag skulle snacka om vad du först trenger när du ska skaffa dig ett hamster. Ja. Du trenger mat. Jag brukar denna maten. Fritt. Hamster Animals. Ja, den är väldigt fin. Lukter inte mycket. Och är bra för hamstern. Heldigvis så finns det inte någon mat som har allt det hamstern intränger i en butik ännu. Därför så borde du ge den liksom snacks in ibland bara för att liksom hålla uppe allt det näringsinnehåll. Ja. Allt det hamstern din trenger då. Så det här som din trenger när du först ska skaffa ett hamster då för första gången, så trenger du ett löpdjur. Då vill jag anbefalla för en dvärghamster så är det sån 6 inches, jag vet inte hur långt det är i centimeter. Men då är det här för min dvärghamster. Det är stor. Det passar stort för henne. Det är inte för stort, men du borde inte köpa för lite. För då kan hamster få ryggproblem och ryggen kan bli böjd som liksom. Det är inte bra för hamster i det hela tatt. Ja, så välj riktig storlek. Hvis du har en syrisk så väljer du självklart stort ett. Hvis du har en dvärghamster kan du välja mindre. Det är naturligt då att det kostar mindre att ha ett dvärghamster än det kostar att ha ett syrisk hamster då på grund av storleken. Dvärghamster, alla hamster trenger stora bur. Så jag vill inte brukt såna quitter tail bur, bara ett quitter tail bur som huvudbur till hamstern. Då måste du i så fall ha ett väldigt stort bur eller du måste sätta samman två bur då. Det är det jag har gjort med henne för. Det har inte funkat väldigt bra. Men så bestämde vi oss för att det här funkar bättre och det var renare för de bråkade och rotade så himla. Ja. Du trenger vann, selvfølgelig. De må ha noe å drikke hele tiden. Hei. Ja, det går an å bruke vannflaske eller en sånn liten vannskål. Da tenker jeg på at hvis jeg skal ha det, så skal jeg bruke en sånn liten teskål, kanskje. Teskål, sier jeg. Teliskål, type ting. På størrelse med det, liksom. Ja. Så trenger du sånne gjemmesteder for hamsteren å gjemme seg, så at den kan liksom grave seg ned og gjemme seg. Det er like naturlig å lage huler, så det er jo et gjemmested. Men at du liksom har noen gjemmesteder, noen små hus eller noen sånne ting. Ja, jeg kan vise det senere i videoen, men jeg har ikke lyst til å ta ut buren hennes. Nå er hun våken, jeg har ikke vekket henne, jeg har ikke lurt å vekke hamsteren. Ja. Nå er vi ganske langt ut på dagen, så jeg er litt overrasket at du er våken. Sånn egentlig. Som bedding, som sånn sovemateriale, så bruker jeg dopapir som jeg. Hun elsker det, hun graver i det, hun river det i stykker og synes det er kjempegøy å ordne med det. Her er noe tissepapir, ser det ut som, som hun har holdt på med da. Hun synes egentlig det er veldig gøy å ha dopapir, fordi det er veldig billig. Og det funker faktisk, det funker mye bedre enn bomull som hamsterne kan sette seg fast i. Og det her er jeg ikke så glad i som jeg er glad i det her. Jeg synes det her funker bedre for hamsterne. Som du ser her så har det skjulesteder for hamsteren som du kan gjemme seg under. Her har hun tatt med seg en sånn tyggeleke som jeg laget. Ja. Det er veldig fint for hamsteren å få noen steder å gjemme seg og leke i. Og ja, og så videre. Sånn som det her. Det her var egentlig ikke en hamsterleke, men den var veldig søt. Og så var det noen sånne innganger. Så var den egentlig veldig fin. 5 kroner på noen sånne salggreier, jeg husker ikke helt. Veldig søtt. Den har jeg bare puttet inn i buren, så er det hjemmelaget. Alt her er hjemmelaget.
Det har vi brukt skruer på å sette på og alt det her. Det er perfekt, og det er bra for hamsteren. Det er ikke dårlig for hamsteren i det hele tatt. Lim kan, hvis de får spist for mye av lim, eller plastikk da, så kan det, det er ikke bra for hamsteren. Det er ikke bra for oss heller å spise plast, så det sier seg selv. Derfor har vi brukt skruer for å skru på plass alle tingene, så hamsteren får liksom med ting. Da vi har brukt, det her er en sånn vanlig, sånn til å holde potte på. Så vi har bare vasket en sånn den, og brukt den som sånn snacks-skål, så vi skal få noe snacks på, ikke sant? Det liker de egentlig veldig godt. Ja, det var vel egentlig det du trenger mest i hamsteren, ikke sant? Ja. Det finnes mange ting du kan bruke i stedet for å liksom kjøpe ting som er dyre. Det er masse dyre ting jeg også bruker, som liksom egentlig ikke trenger å være så dyre, som du bare kan lage hjemme, rett og slett. Så enkelt er det å bare lage noe hjemme. Og hamsterne elsker det som regel. Nå forsvant hamsteren min, men hun har sikkert gått og gjemt seg. Som du ser, de elsker det. Ja. Jeg elsker også å bade, sånn med badesand. Det Saga sin badesand er chinchilla-sand. Ikke bruk chinchilla-dust, fordi at det er ikke bra for hamsteren. Og det er bare støv, liksom. Det er støv. Så ja. Da sier vi hei. Ok, så her er noen av de husene som jeg snakket om i sted. Det er ganske romslig her inne for en så stor hamster, ikke sant? Det er ikke så store åpninger, men de kommer seg gjennom der. Ganske koselig inne her. Det her er laget av tre. Det er Snapsi. Ja, det er han her da. Han som bor her. Og det her er Saga sin. Hun har den ikke i buren nå, fordi vi har litt sånn forskjellige ting. Du ser, det her er liksom, det er 35 kroner. Men den er ganske gammel, så jeg vet ikke om de fremdeles lager sånne. Men det går, vi har laget sånne hjemme også, og hamsteren sover i dem, som vi sover i det her. Da har vi sånne, bare vanlige sånne små bruer. Jeg vet ikke om jeg har en her akkurat nå.